Svartediket, drikkevannsforsyningen til Bergen, ligger fredelig og solblank sent i april. Det er lett å glemme de mørke legendene om Svartediket nå. Legendene som stiger opp fra dypet i høsttåka og vinterregnet. Nå er Svartediket vårt startpunkt for en vandring opp Isdalen som du ser i bakgrunnen. Isdalen bærer på en dyster hemmelighet. Det forbrente liket av en kvinne ble funnet av turgåere her i 1970, ikke langt fra den første litt røffe oppstigningen. Men så blir landskapet vennligere. Denne myra i granskogen er ganske utypisk for det som kommer, for det skal bli brattere. Og våtere. Her ble dalen trangere og enda brattere. Snøen smelte sent i nordhellingene, for Isdalen har fortjent navnet sitt. Det har også Trolldalen, som tar over for Isdalen her i Bratthenget. Etter Trolldalen vier landskapet seg ut. Her ligger fortsatt stien delvis under snøen, og det er ikke mange meter igjen før vi møter allfarveien over vidden, og vandringen opp Isdalen er slutt. Vidden.